Jeg befinner meg på Val, nærmere bestemt Val videregående skole, som har et ganske så sterkt fokus på havbruk, men også ikke minst på landbruk, som er det vi skal fokusere på i dag. Bak meg her er et fantastisk flott fjøs for kyr, og se på den ordenen som de har i det som ofte er kaos på gårdene. Her står det linea på rekke og rad, som om det var en plan bak det hele. Og det er det sikkert, for det er en skole der ungdommer skal lære seg å håndtere utstyret på skikkelig måte. Og da snakker jeg om det landbruksutstyret og ikke sitt eget utstyr som de får dele med på fritiden. Takk, så kommer vi ikke nei. Kommer jeg, så bare som en sammeltegn. Stor og flott skal vi si seg da. Altså programmet skal helt nært på Næringsund med Odin Jensenius. Det skal stå så sier jeg, skal stå sånn. Nært på Næringsund. Her har vært fint, ja. Ta-da! Jeg kledde meg om for å få lov til å gå inn i fjøset. Det er viktig å ikke dra med seg noe tull utenfra. Og herre, fjøsen her er jo utrolig mye mer moderne enn mitt eget sauefjøs på gården min, det må jeg få noe til å si. Og her står det da i kveit, og hei, hei, kan du komme bort hit litt, Anne? Unnskyld at jeg forstyrrer. Hva heter du? Du heter Lisbeth. Hvilket år er det inne i? Jeg går tredje året. Hva du vil bli etterpå? Du, jeg har veldig lyst til å utdanne meg som bonde da, så jeg har veldig lyst til å bli sauebonde. Søvbonde! Ja! Søvbonde! Vi har altså en kveit som er nødt til å bli søvbonde her, og nå ble jeg litt ekstra begeistret. Har du økologisk søvbonde som er? Det er artig. Hvorfor? Kom inn nærmere litt. Hvorfor akkurat? Var det så ivrig at jeg må se det på nytt igjen. Jeg må kutte det for at jeg seklet litt. Det var helt fantastisk, altså. Endelig en ung kveit som vil bli sauebonde. Tenk hva det betyr for fremtiden for oss alle. Det er viktig at ungdommen og ikke minst kveitene melder seg på og vil bli sauebonde. Fortell, hvorfor akkurat sau? Her vi står inne i et lekkert kuefjøs. Det er sau jeg vokser opp med, da. Fra gård selv? Ja, er det. Og så synes jeg at sauen gjør en så utrolig god jobb i den norske naturen, ja. Med å beite ned kulturlandskapet. Ja, jeg må si det, for det er jo fantastisk. Halvøkologisk sau, hva tror du om det? Ja, du har ikke vurdert å gå til en av siden. Jeg prøver. Du gjør det. Jeg må bli heløkologisk. Takk for praten. Skal jeg gå litt inn og se hva finner han som er mer på kusiden, da? Odin. Erlend. Hei, Erlend. Du utdanner deg her på skolen. Hvordan er det å være elev på Val? Nei, det er helt greit, ja. Jeg lærer noe ting. Han lærer faktisk noe på skolen. Det er litt stas. Kua er et og en bæsja. Det er lærdom som man vil ta med seg senere i livet. Hva med kyr nå? Nei, de et og de skit. Kommer du fra gård selv? Ja, jeg kommer fra gård. Hvorfor skolerer dere når dere kommer fra gård i utgangspunktet? Ja, mer fordi at vi er nødt til, og foreldrene våre har ikke akkurat all kunnskapen heller. Nei. Så lærer vi noe mer av å gå på skole. Nei, så pass på bøtta, nå kommer. Ja. så dere roboten? Det var imponerende. Bare tok sånn, mip, mip. Kanskje var det rektoren som ville stoppe og sa hei til henne. Her står det en høgreist, og du er jo ikke elev på denne skolen. Nei, hadde den vært så vel da. Det skulle tro jeg det var artig. Sånn som jeg skjønte, så er det en stor skole. Det er mye elever her. Ja, det ble veldig stort å være videregående. Det er 100 og knapt 150 elever her nå da. Jo, men det er jo innenfor et fag som ikke akkurat liksom er som de hotteste. Det er et viktig fag. Det er et fag vi trenger i Norge. Ja, det trenger vi veldig. Ja. Men hvordan er det med sauen her på skolen? Sauen den er ute på, nå er det ute på en holme da. Så dere har sau også, ikke sant? Ja. Vi har en 50-60 vinterfôret sau her. Jeg setter veldig pris på at de ikke har kuttet ut sauen ifra sortimentet. Nå kommer roboten her og jager oss alle. Nå er jeg som på, han kineseren på Tina Moskva. Nei, den kjører, den bryr seg ikke om meg. Det bare tok sanka fartalt med rektoren, men... Isak, hvordan trives du på Val? Nå står jo rektoren og glanner på deg, så jeg tror jeg aner svaret. Ja, det trives bra, jeg. Hva vil du gjøre etterpå? Hva er det du sikter på?
ta over gård. Har du trua på fremtiden innenfor det yrket som vi driver med? Ja, det tror jeg. Trives med å holde på med dyr og gård. Være min egen sjef. Nettopp friheten til deg, ikke sant? Ja. Er det litt sånn som det er med kongefamilien i England, at den Charles, at du venter litt på at far din skal trede tilbake så du får ta over? Ja, sånn, ja. Sånn hadde jeg det selv. Far er ferdig snart, far er ferdig snart, far er ferdig snart. Hvordan er det sosiale? Bor dere på skolen, eller føler dere hjem? Nei, nå bor jeg hjem, ja. Ja. Jeg bor på skolen, ja. Ja. Og du også? Jeg bor hjem. Hvordan er det å bo på skolen, da? Du, det er helt fantastisk. Det er så bra miljø, og det blir som en familie, da. Ja. Det blir det, sånn. Ja. Det er godt, fint innspill. Det er jo et verdigrunnlag her på skolen som jeg selv er veldig opptatt av. Og er det noe som gjennomsyrer undervisning og utdanning, eller er det bare en sånn overbygning som dere litt mersker nå til det religiøse aspektet, tenker jeg på da? Nei, det er ikke noe som jeg bryr meg så hardt om, nei, men nei. Jeg respekterer det. Ja, bra. Det gjør jeg, ja. Jo, så selv er jeg jo kristen, og jeg synes det er både lagt opp veldig bra for dem som er kristne, og dem som ikke er kristne er jo ikke nødt til å være med på ting, sant? Nei. Hva tenker du, Isak? Nei, det blir noe bra miljø, da. Her er det altså aksept både for den som tror på noe utenfor denne klode, og dem som tenker at livet på jorda er det som er. Jeg vil kikke på dere toene her. Dere kunne mest ha slått deres pjalter sammen som startet Ingrid og Vegards lille sushi-krok. Det hadde vært trivelig. Første gjest, Odin Jensenius. Altså, jeg skal bare ha ris.